Ja, da starter vi her fra sluket. Og da kjører vi utover. Her går den stopp litt. Her går den litt grann ned høyre. Videre utover. Kjøres utover. Her går den ut i et grenrør høyre. Og her tar den utover. Kjører utover. Her er det litt avleiringer. Litt dårlig fall. Fortsatt litt avleininger og dårlig fall. Opp, stopp! Her kommer det grenrør fra høyre. Kjør videre. Her går den venstre. Nei, nei. Stopp, ta det litt pent her. Her går det ben venstre. Så kommer det grenrør fra høyre. Så kommer det et grenrør til fra høyre. Det er litt dårlig fall hele veien her. Det er ikke kjempefall her. Her kommer det grenrør fra venstre. Ta den litt tilbake. Ja, greit, kjør innover. Ja, ta den litt tilbake. Litt forsiktig inn igjen. Forsiktig innover. Ja, greit, kjør videre. Damper litt her inne, så det blir litt skøysapp tilbake. Her går det ben venstre. Nei, vent nå, så er jeg feil. Ben ved høyre forresten. Kjør videre. Så ta den litt tilbake. Ja, så innover igjen. Innover. Her går den ut i et grenrør. Det var vel høyre. Det ligger noe foran. Da kjører vi videre.
døtter vi noe foran oss. Ta den tilbake. En del dogger her, så det er litt vanskelig å få. Jeg tar og kjører den innover igjen. Det damper en del i ledningen her. Jeg går og grep en venstre, eller venstre ut. Kjør den forsiktig. Jeg går ut gren venstre. Jeg går og ben venstre igjen. Der er vi ute ved bakslagsventilen, så der stopper vi.